Ingstad aluminiumstav er en lett og robust stav, produsert i 70-75 aluminium. Staven har et langt og komfortabelt håndtak produsert i EVA, for enkelt å bytte grep i variert terreng. Den har et håndtak som er enkelt å justere i lengde og i håndledd med etthåndsgrep. Nederst på håndtaket så er det montering for security leash. I bånd av staven så har vi en god og solid trinse produsert i Hypalon og PA6. Og dette her gir denne staven til den perfekte staven for deg som har tenkt deg ut på turski eller fjellski.